Og da vil vi ønske hjertelig velkommen til denne spesialepisoden Ta ut i naturskogen. I dag har vi altså kommet godt over 50 abonnenter, ord på YouTube-kanalen vår. Og dette feirer vi selvsagt med å gi noe vekk til en svært heldig seer. Dette kommer vi nærmere inn på om noe straks her. Og her er det noe tre som har ramlet. Og vi kan høre det er svært mye lyder og svært mye velta tre her, så vi må være forferdelig forsiktige. Men la oss finne en liten plass i ly for vind og regn. Ikke at det er regn i dag, det er blå himmel. Svært sjeldent fenomen i denne delen av verden. Siste tida har vi altså hatt hele Atlanterhavet kommet ramlende ned i hodet på oss. Så i dag var det et kjærkommet møte med sol og varme. Meget trivelig. Men la oss da finne lite grann ly for denne vinden. Så skal vi lage oss en liten kopp med selvsagt rett i kroppen. Og her er altså den nye stien. Muligens vanskelig å se på filmapparatet, men her er et stup. Og fordømt langt ned. Så vi skal ikke ramle ned der, men vi må altså forbi disse velta tredene, som vi ikke mistenker kommer til å reise seg igjen med det første. Er det mulig i det hele tatt? Det er mulig. Da prøver vi og håper på at vi ikke ramler på hovedet og dør. Wow. Slik ser altså undersiden av et tre ut. Spennende, spennende. Nei, det så kanskje ut som vi har overlevd. Da er det bare et spørsmål om tid før vi finner en liten avkrok til denne rett i kroppen. Vi er altså i dag ute på tur. Midt i vekedagen, lite grann handikappet, men med friskt mot. Så dette skal nok gå svært bra. Og spesielt når vi har denne bortjevningen. Og du undrer nok fælt på hva skal gjevast bort. Ja, det er forventet å se. Man må delta for å vinne, som Julius Caesar sa en gang, før han hoppet i strikk og fallskjerm. Så da bare vandrer vi videre og håper på at vi klarer å finne fram. Og vi har gått oss bort. Hvor i svarte er vi nå? Det spiller ingen rolle. Vi er i skogen. Her er det fint. Ja, da er vi altså funnet oss tilsynelatende en plass uten for mye vind. Og nå undrer det nok fælt. Hva er det denne rabagassen skal til med i dag? Vel, vi har en såkalt penny-stove, eller som her til lands kalles gjerne en eurocent-stove. Den bruker rødsprit, heimelaga, koster 2 kroner. Laget av 2 ølboksbunner, eller colaboksbunner, alt etter som hva du foretrekker å kalle det. Og denne skal vi nå lage oss lite grann rett i kroppen med, rett og slett for vi har glemt kaffen. Her har vi altså dagens kantarell og champignon suksja. Meget god kvalitet. Så har vi selvsagt med litt ekstra. Lite grann te har vi klart å ta med. Og alltid krisebuljong. Det er svært godt om man fryser og trenger lille ekstra varmen i kroppen. Buljong. Her har vi da... Er det e-sigarettjus, sier du? Nei, vi har tømt ut all e-sigarettjusen og fylt på rødsprit i stedet for. Det er tross alt det denne lille rakkeren her skal bruke. Og så har vi da laget oss et svært så stilig lite eldstål med en hodeskalle på.
og litt grann ferrostav, som det heter, i botten. Nå skal vi se om denne kan fungere på å antenne denne lille brenneren her. Nå var det litt grann vind likevel. Men jeg får håpe at dette går bra. Hvis ikke, så går det ikke bra. Og da er det rett og slett bare å fylle i toppen her. Og her har vi jo noe høl. Og hvor mye... Oi, her kommer det tilbake. Hvis du støpper ned i, da var det jordposer. Jeg tenker vi tar... Ja, dette er sikkert nok. Og så skal vi søle litt rundt den også. Hvorfor lurer du på? Vel, vi må jo få varme opp denne rødspriten. Så skal vi fylle oppå her. Vi har altså lagt en mynt. Det glemte vi muligens å nevne. Det ligger altså en mynt oppi her. Legger rødspriten vekk. Så skal vi se. Her har vi altså denne svært tilbakestående kniven. Vi skal se om... Ja, her begynte det å brenne. Og må vi passe oss litt. Vi tar denne skumle kniven inn igjen i sliren. Ja, vi kan faktisk se flammene også. Det er jo meget bra. Da, mens denne driver og varmer opp rødspriten inni, så skal vi prøve å helle litt kvatten i skjellen. Og se om det er mulig å lage seg en liten kopp med noe kropp. Foreløpig så ser det ikke ut til å fungere. Det kan tidvis være litt vrien å få fyr på disse rakkerne her. Der slukket han. Det eneste betyr at vi har sølt litt for lite. Vi skal ha god flamme på botten av denne her. Og da var det kanskje litt i overkant. Vi får være kjapp. Og det brenner igjen. Vi må se om det fungerer denne gangen. Ja, nå hører vi det koke. Bare ikke denne steinen stikker av med for mye av varmen. Noe som selvsagt er svært mulig. Nei, nå er han i gang. Spørsmålet er jo da selvsagt om han er i stand til å ikke blåse ut. Ja, ser ut til å være full fyr. Skal vi se. Vil den slukke når vi setter den på? Her er det rett og slett et spørsmål om varme. Ja, det ser ut til å fungere. Inntil videre, om ikke det faktisk blir for kaldt igjen. Og vi burde egentlig hatt denne hengene lite grann over, så ikke den stikker av med all varmen til rødspriten. Vi får bare helde den. Ideelt sett skulle vi altså hatt suchan på bacho og brukt teltplugger. Og dette kan jo mulig gå bra med denne veden. Men om en setter ned teltplugger rundt, så kan vi sette kjelen på teltpluggene i stedet for. Og dermed slipper vi at denne kjelen full av kvatten stikker av med varmen. Og nå blåser det så mye at det er faktisk et mirakel at det fortsatt brenner. Nei, der slukket han igjen. Ja, ikke helt optimalt kan jeg si. Hadde vi hatt noe vindskjerm og vært litt grann lur, så hadde dette fungert. Ypperligt, men det gjorde det ikke. Noe varme her. Her er det noe rødsprit igjen. Ja, masse rødsprit igjen. La oss prøve en gang til og satse på at denne vinden uteblir. Varme igjen. Og vi prøver. Er det håp? Det eneste vi ber om er at vi får laget oss en kopp med varmt kvatten og noe rødt i kerp. Ja, nå er det muligheter. Om denne veden bare kan jenke seg og ikke komme tilbake, så
har vi troa på at dette kan bli rødt i kroppen. Hvis ikke, blir det bare å gå hjem med uforrettet sak. Nei, har han slukket igjen? Nei, nå er han nesten tom for rødsprit, ser det ut til. Eller er han det? Ja, som de ser, er det altså fordelsaktig å få kjelen lite grann over, så ikke den stikker av med all varmen som rødspriten egentlig skal ha. Så vi får bare holde den slik, og håpe på at det faktisk blir noe næring i kroppen. Ja, dette fungerer altså absolutt best om vi får laget et slags stativ. Teltplugger, som sagt, er ypperlegt til å få hevet kjelen lite grann over flammene, så ikke det slutter så fort. Skal vi se hva skjer her. Nei, den stikker av med all varmen, så rødspriten blir kaldere, og dermed ikke vil antenne. Her kan vi se at det står og danser. Det betyr jo at nå er det like for det koker. Kjelen har blitt såpass varm nå at den stikker forhåpentligvis ikke av med all kvarmen. Da er det bare å fylle oppi. Ja, vi har klart dette for en stor sukkess. Nå har all rødspriten brent opp. Kvatnet er varmt. Det er bare å røre litt i denne suksjen. Da har vi altså fått laget oss rødt i kroppen. Og du lurer nok på, hva er dette for en underlig oppfinnelse? Vel, som jeg allerede har sagt som det også sies, og sigjast, så er dette altså en rødspritbrenner, og mynten du ser oppi her dekker til disse hullene, som da er rett og slett overtrykksventil. At ikke trykket inn i boksen her blir for høyt og han eksploderer, så ligger denne mynten altså over hullet. Og skulle det bli for mye trykk inni, så vil han lette seg litt, og trykket slippes ut. Og flammene blir ikke så himla svære. Det er en svært artig oppfinnelse, men selvsagt det krever litt å få det til å virke ordentlig. Men det fungerer, vi har brukt den mange ganger, og det er svært så bra. Og du tenker kanskje, jeg skulle også ønske at vi hadde slike fantastiske ting, sånn som denne rødspritbrenneren, et slikt custom ildstål med hodeskalle, og en åndssvak liten kniv. Vel, da er jo akkurat dette som er i giveaway, eller bortjevning, som vi også kaller det. Og da undrer du på, kvisleis, kan vi delta på denne bortjevningen? Vel, det er jo da bare og skrive i kommentarfeltet at du har lyst til å vinne disse fantastiske tingene. Så skal vi trekke en helt tilfeldig vinner. Og det blir tilfeldig det. Vi håper selvsagt på at vinneren er en person vi absolutt ikke kjenner, da gaver kan vi gi til folk vi kjenner når som helst. Mens til våre elskverdige sjårarar, så vil vi selvsagt gi vekk disse fantastiske sakene her. Mynt får du skaffe selv, men ellers er alt med spesielt dette custom hodeskalle ildpinne-saken. Så da er det bare kommentere i vei at du har lyst til å vinne, så skal vi trekke en vinner. Skal vi se, i dag er datoen noe.
Vi må fram med kalenderapparatet for å finne ut. Dette var litt urutinert. Vi kunne selvsagt ha klippet bort dette, men det har vi tilsynelatende ikke gjort. Skal vi se. Jo, vinneren trekkes søndag 20. oktober. Så fram til da er det bare å skrive i kommentarfeltet at du vil vinne, så er du med i trekningen av disse sakene her. Vi kommer tilbake igjen til Quizleis. Vi vil kontakte vinneren som vinner disse magiske, fantastiske tingene. Hjertelig velkommen.